jeg skal hen, for jeg vil være mester. Pokémon er stadig. Hei, jeg er Klan Klak. Og det er alltid for å svare på spurningene som tid har sett meg. Ja, det er for å svare disse spurningene nå. Det er spurningene. Øyer 2, PlayStation 3. Om du øyer, så skriver jeg til brukeren navn. Du er verdig, jeg øyer PlayStation 3, så her skal jeg si. Hva fire program bruker du å gjøre video? Ja, jeg bruker et program som heter iMovie, tilgjengelig når man har telt det. Og det er et program som tilgjengelig at du makter den aldri. Det ser godt, så kan man bare klippe noe snett, og det kan forskjellig. Så jeg bruker iMovie. Jeg vil til hørst om Half-Life. Hvis du synes det er et kjøpt spil som man banker kunnene nye for det, så ja, så hadde jeg hørst om det. Bruker du en Mac? Ja, jeg bruker en Mac. Jeg bruker min MacBook Pro. Best av fellene. Mwah, virne. Jeg elsker meg. Jeg elsker det. Og en annen spørsmål jeg også har. Hvor spør jeg for en ekv? Du spørs ikke for meg. Jeg inspirerer deg til å bruke en musikkvideo på YouTube. Hvor er det gøy som snakker? Her er det Mr. Guitarman som inspirerer meg. Eller inspirerer, jeg vet ikke hva man kan si. Tjerløksmann. Musikkvideo, jeg vet ikke hva det inspirerer meg til smør. Smør. Hvor er græsegrøn? Jeg vil ikke skræp ned. Annars spørninger som jeg finner ikke, han gjør så løs. Hvor kan man sitte i døgn og vatt? Holt en gult. Ta er tog av vatt. Er jøkken og siktet. Annars spørninger jeg så løs. Hvor er himmelen blaver? Ja, så vi er græskes hinder, og jeg bare til siden. Og ta er... Fail! Så jeg kan så neka blaver ut. Hvor så ofte hikker du spek? Nei, Hallo, fake. Nå spørning. Hikker du etter Disney Channel? Ok, du. Nei. Men jeg leser om de her for å si at jeg skulle. Hei, en annen. Hva er det til å smake bedre? Pannekaker eller vafler? Pannekaker til å smake nekkbis. Hva er det helt du vil gjøre? Vi er fighter i Amerika, eller muslimer, og bo i en iglo i Grønland. Helt sikkert fighter å bo i Amerika, så jeg må da bedre nøyde av luk. Hva er helt du bedre? Ray William Johnson, eller kjent også? Ray William Johnson. Vi gjør du filmer. Jeg gjør filmer til min hobby, må da bedre filmer. Og det blir enda mer skrevet her til hitjet av noen og kommenterer sånn fitte kommentarer, anker kommenterer ikke og fitte. Men ja, tar grunn av det, til dyr her. Yes, det er god. Når jeg forstår litt sanggud at det er cool der. Ok, jeg var ikke kjortlig, til ikke nettopp jeg sang, jeg var til stortlig av høyre ganske. Men til ikke nettopp jeg sang, men nå har vi jo ikke kjørt, men jeg husker ofte om det, jeg har ofte prøvd at det ikke nettopp jeg kallte. Men jo, jeg regner ikke jeg sang til jeg kjørt.